Ja, da ønsker jeg deg velkommen til denne sendingen. Det er fra Perlen, og det er Ivar Helmersen. Vi er i et studie i Bibelen i Daniels bok, og vi er nå kommet til det 11. kapitlet, og det er program nummer 28. Så du er velkommen til å se på. Skulle vi sette en overskrift over det som vi skal ta fram her, så er det historie skrevet på forhånd. Om kongen i nord og om kongen i sør. Ja, vi skal se på det. Men la oss bare ta med vers 20 i det 10. kapitlet. Men jeg vil kunngjøre deg hva som er skrevet i sannhetens bok. Sannhetens bok. Og når du la lese første vers i det, i det 11. kapitlet, så står det, og jeg stod opp for å, skal vi se, vers 2 der. Nå vil jeg kunngjøre sannheten for deg. Jeg har en annen bibel her som sier det litt annerledes ifra 1930-oversettelsen, og det kan jo jeg anbefale en av de bedre norske oversettelsene som vi har. Så her står det, og nå vil jeg kunngjøre deg hva som visst og sant vil hende. Så denne kan jeg anbefale. Vel, jeg har også en oversettelse her fra 88 som også er bra. Nå vil jeg kunngjøre sannheten for deg. Så har jeg noe som jeg har notert meg fra en amerikansk bibel som heter Rotterham. Han oversetter det slik. Og nå, sannhet vil jeg fortelle deg. Så du kan si i dette kapitlet, i det 11. kapitlet her i Daniels bok, så har vi altså hva Gabriel kaller det som er skrevet i sannhetens bok. Og sannheten vil jeg kunngjøre for deg. Det er en beskrivelse av historien på forhånd om krigen mellom to av de fire rikene. Det gjelder altså kongen i Egypt, Ptolemeus Lagi og Syrias konge Seleukos Nikator. Og det vi har her er historie så nøyaktig skreven at kritikerne mener at Daniels bok kan umulig være skrevet så tidlig som den gjør krav på å være skrevet. 533 før Kristus. Nei, sier de, den må ha blitt skrevet etter at disse to krigene mellom Egypt og Syria var oppfylt, og så har de satt seg ned, og så har de skrevet det, og så har de tilskrevet det og sagt det var Daniel som skrev det, men det var skrevet etter oppfyllelsen. Men nå skal vi se på et par skriftsteder i det Nye Testamentet som forteller oss med all tyngde og tydelighet at hele Bibelen, den er inspirert av Gud. Og det skal vi ta og ta tid til å underbygge. For du skjønner det som er skrevet her i Daniel kapittel både 10, 11 og 12, for det er en sammenhengende syn, så var det, spesielt kapittel 11, for Daniel så var det profeti. For profeti, det er jo verdenshistorien skrevet på forhånd. Men vi som leser det nå, vi kan jo se at dette, det er oppfylte ting, ting som har hendt. Men la oss ta med de skriftstedene fra det Nye Testamentet som underbygger nettopp troverdigheten av Bibelen. Og da skal vi gå til 2. Timoteus og lese noen få vers der. Jeg synes det er fint å få det med. Og vi kan godt lese fra vers 15, hvor det står i 2. Timoteus. Og helt fra barndommen av kjenner du de hellige skrifter, det vil si hele Bibelen,
som kan gjøre deg vis til frelse ved troen på Kristus Jesus. Og så står det så interessant, hele skriften, og her er Daniel også med. Hele skriften er inspirert av Gud, og den er nyttig til lærdom, til overbevisning, til retteledning, til opptuktelse i rettferdighet. Hvorfor det? Jo, for at Guds menneske kan være fullkomment, satt i stand til all god gjerning. Når vi først er i Det nye testamentet, så har jeg også tenkt å ta med ifra 1. eller 2. Peters brev kapittel 1, ifra vers 19 der. Og desto fastere har vi det profetiske ord, som dere gjør vel i å akte på, det er som en lampe som lyser på et mørkt sted inntil dagen. Det lyser fram, og morgenstjernen går opp i deres hjerter. For dere vet først og fremst dette, at intet profetord i skriften er gitt til egen tydning. For aldri er noe profetord brakt frem ved menneskers vilje, men så står det så fint, men de hellige, Guds menn, talte drevet av den hellige ånd. Ja, så her er vi på trygg grunn. Og hvis du da enda skulle vært i tvil, så står det i Matteus 24, når Jesus sier at når dere da leser det som profeten Daniel har talt om, stå på hellig grunn og så videre. Så Jesus godkjenner Daniel. Paulus skriver at hele Bibelen er inspirert av Gud, også Daniel. Så det var altså skrevet av Daniel som en profeti, og vi kan nå lese at det er oppfylt. Så det vi har foran oss, det er da oppfylte profetier. Det persiske riket som vi omtales her, det spesielt når du leser her i begynnelsen, eller kan du godt ta slutten av kapittel 10 og begynnelsen av kapittel 11, så ser vi at det var Mikael, altså engelen, overengelen Mikael, og ikke Darius, som hadde blitt guddommelig styrket av Herren i Darius første regjeringsår. Det vi forstår av dette, det er at overengelen Mikael, han hadde vært virksom bak scenen når Babylon falt. Han var et redskap der, en pådriver, for at det skulle oppfylles. Og du kan lese om dette veldige i Daniel 5, 30 og 31. Gud hadde ført perserne til makten for å straffe Babylon. Dette kunne vi ha lest om ifra Jeremias, kapittel 25, vers 12, og også at Kyrios skulle bli et guddommelig redskap til å føre jødene tilbake til sitt hellige land. På grunn av dette så hadde Kyrios blitt omtalt med navn i profetiene mer enn 150 år før han ble født. Og dette må vi ta tid og lese ifra profeten Jesajas. Altså perserikets konge Kyrios omtales før han blir født, og vi skal se litt på det. Jesajas 44, 28. Og der står det så interessant at, og tenk det, dette skriver altså Jesajas 150 år, cirka 140-150 år før det blir oppfylt. Og det er jeg, altså det er Herren som sier det, som sier om Kyrios, han er min hyrde, han skal fullføre alt som er meg til behag. Han skal si til Jerusalem, du skal bli bygget opp igjen. Og til tempelet, du skal bli grunnlagt. Og jeg kan godt ta med vers 45, vers 1, så sier Herren til Kyrios, sin salvede, han som jeg holder i hans høyre hånd, for å kaste hedningefolket ned for ham, og for å løse belter fra kongers lender, og åpne dører for ham, for at ingen port skal holdes stengt. Ja, vi kunne ha lest mer. Men la meg få lese noe som jeg har skrivet i margen her. Det synes jeg er trostyrkende. Det er en av de mektigste profetier i hele skriften, det vi leser her i vers 28. At Kyrios, kongen av Persia, omtalt som den kommende utfrier av jødene 140 år før han ble født.
I disse versene så blir Kyrios introdusert som den som vil tillate jødene å reise til sitt hjemland. Her sies det at Jerusalem vil igjen bli bebodd, vers 26, og de omliggende byer vil bli igjen bygget opp. I år 539 før Kristus så beseiret Kyrios Babylon og tillot de bortførte fanger til å reise tilbake til vende tilbake til sitt hjemland, og Jerusalem og tempelet ble restaurert. Jeg kan godt ta med ifra Esras bok kapittel 1, hvor det står fra vers 1: Det var i perserkongen Kyrios første år, for at Herrens ord gjennom Jeremias, det ser du, skulle oppfylles, vakte Herren slike tanker i perserkongen Kyrios ånd, at han lot utrope hele sitt rike, og dessuten kunngjorde ved en skrivelse. Så sier Kyrios, kongen i Persia: Herren himmelens Gud har gitt meg alle jordens riker, og han har pålagt meg å bygge et hus for ham i Jerusalem. Ja, du kan lese videre nedover når du har anledning. Men la meg ta med en kommentar som jeg skrev i Daniel kapittel 5 i forbindelse med akkurat det vi berører her når det gjelder Kyrios. Når Kyrios inntok Babylon, så møtte Daniel han med en gammel bokrull fra Jesajas, som inneholdt et personlig brev adressert til han med navn. Dette skriver Josefus i sine skrifter. Og hvis du vil skrive ned og notere deg, så finner du at Jesajas skrev dette ca. 150 år før Kyrios ble født, i Jesajas 44:27-28, Jesajas 45:1-2, Jesajas 41:1-2, Jesajas 46:11. Interessant å ta med. Men på grunn av dette så hadde altså Kyrios blitt omtalt med navn, for at han skulle bli et redskap til å føre Israels folk hjem. Vel, overengelen Mikael også med her. Han er jo ansvarlig for Israel. Han hadde sin del i å gi Kyrios denne maktstillingen. Og på samme måte så skulle en overnaturlig kraft fortsette å holde tilbake sataniske krefter for å kontrollere Persia. Ja, som et resultat av dette så skulle Perserrikets konge da, Kyrios, gi sitt bidrag og sitt bifall til at Jerusalem skulle bygges opp igjen. Og i stedet for å bli ødelagt slik som var tilfelle med kongen i Babylon, Grekenland og senere Rom. Når de kom så ødela de tempelet i byen. Men her skulle den bygges opp igjen. Og vi så det litt når vi var innom Esras bok. Vel, etter at Kyrios i Daniel 10 fra vers 1 sto fram, så fulgte det tre konger før den rike og mektige kong Xerxes, jeg vet ikke om jeg uttaler navnet riktig, i år 486 til 465 før Kristus, som i Esras bok nevnes som Ahasverus. Så det er altså flere persiske konger som fulgte etter han, men de er ikke da direkte omtalt her i vers 2. Det var Xerxes' umotiverte invasjon av Grekenland, som Alexander den store anvendte som grunn for hans angrep på Persia 150 år senere. Nå i det vi oppholder oss her i Daniel 11, så er det Perserrikets verdensrike som da er fremtredende under Kyrios. Og det neste verdensrike var det greske rike under Alexander den store og hans fire generaler. Sydens konge og Nordens konge er to av de fire rikene
som Aleksanders rike ble delt opp i. Hvis du er ny og ikke har fulgt mine sendinger, så lurer du sikkert på disse figurene, hva i alle dager hva de skal symbolisere. Så er det bare slik at i Daniels bok så omtales disse, denne billedstøtten i kapittel 2. Den fremstiller de fire verdensrikene, og i dette 11. kapittel som vi oppholder oss i nå, så er det to av disse verdensrikene. Det er Medo-Persia, presentert med bryst og armen av sølv, og så det greske riket, presentert av buken og lendene av kobber. Men vi har de også fremstilt i Daniel kapittel 8, da fremstilles disse to rikene som dyr. Og vi møter for eksempel Medo-Persia i denne væren med disse to hornene, Medo-Persia, ikke sant? Og vi møter også Medo-Persia i denne bjørnen med tre ribbein i munnen. Men leoparden med disse fire vingene er jo det greske riket som representeres Alexander den Store, men etter hans død så ble riket delt imellom fire av hans generaler, og det er det disse fire hodene på denne leoparden representerer. Og disse fire vingene, det forteller at Alexander, han inntok den da kjente verden hurtig og effektivt. Men vi har også det greske riket ved Alexander den Store fremstilt i denne bukken, eller denne væren, eller bukken, geitebukken, med dette veldige hornet midt i pannen, som da symboliserer Alexander den Store. Men så døde jo han, cirka 30 år gammel, men så skjer det at etter han så oppstår det, og kommer det fram fire andre horn, som da igjen ble hans rike, det greske rike, ble delt i. Og det er to av de hornene som vi ser på nå. Når det gjelder Sydens konge og Nordens konge, hvorfor de er så fremtredende og at de er omtalt, så er det de to rikene som spilte størst rolle i den verdenshistoriske utviklingen helt fram til Romerriket. Derfor så er de omtalt så klart og tydelig her. Det vi har fått vite om Perserriket og det greske riket i det 8. kapitlet møter vi igjen også her i det 11. kapitlet i Daniel. Men da får vi sett det fra en annen synsvinkel, et annet synspunkt. De har fått en slik detaljert fremstilling i forhold til deres forhold til Israel. Disse to rikene har fått en sånn fremstilling, altså en detaljert fremstilling og beskrivelse, nettopp på grunn av deres forhold til Israel og forbindelsen med Israel. Sydens konge er Egypt, og Nordens konge er Syria. Egypts konge, det var Ptolemeus Lagi, og Syrias konge var Seleukus Nikator. Du kan si når vi leser i Daniel og ellers det profetiske ord om disse forskjellige verdensrikene, så er det alltid deres forhold til Israel som gjør at de blir omtalt. Så verdensrikene har altså blitt omtalt i Bibelen når de står i forhold til Israel. Og la meg nevne noe som er interessant i forbindelse med Åpenbaringsboken kapittel 17, der leser vi om Romerriket, at det var nettopp fordi Israel var. Men så leser vi videre at det er ikke, og det er fordi Israel ikke er. Så derfor så er Romerriket på en måte ut av bildet, når Israel er ut av bildet. Men så kommer Israel tilbake igjen, og så kommer Romerriket tilbake igjen. Så derfor er Romerriket en interessant, det gjenoppståtte romerske riket. Romerriket var jo disse to bena, Øst- og Vestromerriket, av jern. Men så var føttene
Og tærne, de var dels av jern og dels av leire. Og det taler om det gjenoppståtte romerske riket. Og det er her denne steinen, vet du, treffer billedstøtten på føttene. Og så vokser denne steinen og fyller hele jorda, som taler om det framtidige tusenårsriket. Ja, det var en mørk tid som ble kunngjort for Daniel. Han fikk oppleve at det ble varslet om stor trengsel. Det kan du lese i kapittel 10, vers 1. Men Gud lot det lysne for dem under Makkabeer-tiden, Makkabeer-reisningen, for en kort tid. Under den tiden så fikk de altså tilbake sin religionsfrihet som Antiochus Epifanes hadde tatt ifra dem. Og for en stund så oppnådde de også nasjonal frihet i år 134 til 63 før Kristus. Men så kom det jødiske folket i 63 før Kristus under romerne. Siden så har de vært uten nasjonal selvstendighet helt fram til år 1948. Da ble jo Israel proklamert som en selvstendig stat. Så du kan si den første delen her i Daniel 11 fra kapittel 2 til og med vers 35, det har allerede fått en bokstavlig oppfyllelse og nøyaktig oppfyllelse. Den tiden som oppfyllelsen strekte seg over, det var like fra Daniels død og fram til Makkabeertiden, ca. 150 år før Kristus. Ja, dette er jo tom stoff, men la oss nå prøve å trekke dette sammen. Den profetiske kunngjøringen her i Daniel, den er knapp. Men det finnes tre profetiske seere, altså profeter, som profeterte og forkynte om de samme begivenheter som vi leser om her i Daniel. Men de gjorde det mer utførlig, og de hjelper oss til bedre forståelse av Daniel kapittel 11, fra vers 36 til Daniel 12:12. Og disse, det er profeten Esekiel og Zakarias, og ikke minst åpenbaringsboken i det nye testamentet, Jesu Kristi åpenbaring. Hvis vi sammen ligner deres profetier, altså Esekiel og Zakarias og åpenbaringsbokens profetier om de samme denne samme perioden som vi skal til med i neste sending, fra vers 36 og ut av Daniels bok, så har vi fått et mye mer nyansert og fint bilde av den politiske og den militære, disse forskjellige militærblokkene og nasjonale grupperingene som utgjør avslutningsfasen i folkeverden. Det er veldige ting vi beveger oss inn i her. Og så det er det vi nå stilles ansikt til ansikt med når vi da begynner fra vers 36 og ut Daniels bok. Du kan si vers 35 kan jeg godt lese, for det danner en sånn overgang i mellom det som er oppfylt og det som gjenstår og skal oppfylles. Og der står det i vers 35, noen av de forstandige skal undertrykkes, så de kan bli prøvd og renset og tvettet til endens tid. For ennå dryger det med enden til den fastsatte tid er inne. Og der tror jeg vi skal fortsette, hvis Herren lar det lykkes, neste sending og se på det. Så jeg håper det at du fikk noe ut av dette, men jeg kan anbefale for deg at du tar og leser Daniel 11, så vil du se når du leser disse versene, så i alle fall i 880-oversettelsen og også 1930-oversettelsen, så står det noen fotnoter som gir deg litt mer forståelse og innhold i den historiske delen som nå er oppfylt. Så det kan jeg anbefale for deg å gjøre. Så får vi fortsette med dette også. Blir det kanskje, ja, muligens ett eller to kapitler til, så er vi ferdig med Daniels bok. Og du får være med og be. Jeg har tenkt på, når jeg var ferdig med Daniels bok, om jeg skulle våge meg å ta og begynne på åpenbaringsboken i det nye testamentet.
For når jeg begynte med Daniels bok, så tenkte jeg i grunn at jeg skulle ha begynt med åpenbaring. Når jeg begynte med Daniel, så tenkte jeg at jeg skulle ha begynt med åpenbaringen. Men så er det jo slik at det gamle testamentets åpenbaringsbok, det er Daniel. Og den er veldig nødvendig å kjenne til for å lettere kunne forstå det som åpenbaringsboken tar for seg. Så derfor så ble det til at jeg tog Daniel først. Så, men det kunne jo være at du sitter der og har fulgt med og ikke er en personlig kristen. Så tar jeg alltid med dette i slutten av programmene, for du vet, det vi berører nå, det har med forskjellige synspunkter og utlegninger, vi ser disse ting ulikt, det må vi jo bare erkjenne, men, og vi ser stykkevis og forstår stykkevis, og dette er ikke noe frelsende sannheter. Men vi vet utifra Bibelen at frelsen, det er det viktigste. Og det var derfor Jesus kom, for å få like verden med Gud, og der var du iberegnet. Så ifra Guds ståsted, så er synda sona, og gjelda, den er betalt, så du kan bare ta imot frelsen, og det er en gave. Alle dem som tok imot han, de ga han retten til å bli Guds barn, de som tror på hans navn, og de er født av Gud. Du må bli født på ny, og det kan du bli når du sier, Jesus, jeg vil bli frelst. Og Romerbrevet 10 sier, det skal skje verden som påkaller Herrens navn, han skal bli frelst. Gjør det, du vil ikke angre på det. Det er viktig, det gjelder evigheten. Så ikke utsette denne viktigste bestemmelse i ditt liv. Ta imot Jesus Kristus. Det er prøvd, og det er erfart, og jeg har vandret med Jesus i et par og 40 år nå, har ikke angret på det, kan anbefale det på det varmeste, så vær frimodig. Og til deg, troende venn, som ønsker å få disse ting, som du ser her, så er det illustrert med forskjellige figurer som Daniel taler om, som jeg har fått laget og bruker i denne undervisningsserien. Men jeg har jo andre serier som er mer kanskje evangelisk og oppbyggelig. Dette er jo mer opplysende og litt tungt stoff. Men for deg som ønsker å fordype deg i Daniels bok, så er vi nå kommet til program nummer 28, og det blir kanskje cirka 30 program. Og jeg tar jo, når det er serie, så tar jeg kroner 60 per stykk. Og her er det jo tekstet og illustrert, så du får en grei måte å ta deg tid. Du kan pause en DVD, vet du, og så kan du spole kanskje tilbake og se på det igjen, hvis det var ting du ville ha med deg. Eller du ønsker å overraske noen andre som du kanskje ønsket skulle få dette med seg, og som er interessert i det. Så ta kontakt. Nå på slutten så får du en e-postadresse, og du får også et telefonnummer, og du kan ta kontakt med meg, så skal jeg sende deg en oversikt over hva jeg har. Gud signe deg en enkelte i Jesu navn, og vel møtt til neste sending i Jesu navn. Amen.